Det er vår, og mange skal vekk fra skolen. Mange er ferdige med mange år. Løp på skolebenken. Og noen skal ut i lære. Og noen skal videre i livet. Yrkesfag, det er spennende. Og fagbrevsløpet er superbra. Men hva i all verden, når du har tatt det fagbrevet, hva er mulighetsbildet da? Hva er veien videre? Heng med, vi skal snakke litt mer om det. Heia, Terje på Opplæringskontoret Nord. Vi har jo begynt å utforske litt mer om yrkesfagene, og vi jobber jo intenst med å synliggjøre yrkesfag. Vi mener jo at systemet med yrkesfagene og utdanningsveier er ikke alltid like enkelt å finne ut av. Og derfor jobber vi jo, og har jobbet i flere år, med å synliggjøre mulighetsbildet med å ta en yrkesfaglig utdanning. En ting er jo at du skaffer deg jobb og får jobb med et fag du trives med og har lyst til å være i, gode bedrifter kanskje. Det er jo en side av saken. Yrkesfagsutdanninga er jo knallgod i så måte. Det viser jo forskning som går på motivasjon. Yrkesfagselever får ofte en opplevd vekst i sin motivasjon for å lære, nettopp med å begynne på yrkesfaglig utdanning. Men så er det jo mange som spør seg, ja, men hva er det for muligheter når du har tatt den yrkesfaglige utdanningen, når du har gått lærling i løpet, og når du har fått fagbrevet? Og da skal vi jo tenke oss litt om, fordi at det er jo mange krefter i spill som påvirker ungdommene, særlig da, i sine veivalg. Og mange av dem som påvirker er kanskje litt bekymret for hva skjer etterpå da, når du har fagbrevet. Blir du å jobbe på golvet, som man sier, i evig tid? Nei, nettopp det er jo at når du har fagbrevet, så åpner virkelig mulighetsbildet seg. Og det skal vi prøve å forske litt på og synliggjøre litt mer om. Vi har nemlig tenkt å jobbe litt aktivt fremover med å synliggjøre mulighetsbildet etter at man har tatt fagbrev. Det er jo veldig ulikt fra fag til fag. Og husk at vi har jo kanskje rundt 180 forskjellige yrkesfag, så mulighetsbildet er litt forskjellig alt ettersom hvilken yrkesfaglig retning man tar. Og det er en vrimmel å forholde seg til. Nummer én skille er jo egentlig om man ønsker å ta fordypning og sørge for at man har skaffet seg generell studiekompetanse. Så det er jo en vei å gå. Og da, når du har fått generell studiekompetanse, så kan du jo søke relativt fritt på høyskoler og universitet. I tillegg så har vi et interessant løp i Norge som heter fagskole. Og fagskolesystemet er jo ganske sånn spredt ut over hele landet, og det er ulike linjetilbud på de ulike stedene. Så det er ikke alltid like greit å finne ut av det. Og så når vi sier at vi skal satse på videreutdanning, så kan vi ofte tenke nivåer da. For hvis vi tenker et fagbrevsløp kan være på et operativt nivå, og med operativt menes du gjør fysiske ting, hvis vi tenker, ja, ta for eksempel logistikk, så jobber du kanskje på et lager, du kjører trøkk, du tar varemottak, du ferdigstiller, du pakker, du sender, bestiller transport og så videre. Lager og transport står jo sentralt i det faget. Men så har du noe som heter taktisk nivå. Taktisk nivå kan vi jo tenke oss som mellomledernivå kanskje. Hvor du ikke lenger nødvendigvis kjører trøkken, men kanskje du jobber med å styre et lager, lede et lager. Kanskje er du ansvarlig for et distribusjonspunkt. Kanskje er du med å jobbe med å velge hvordan det her distribusjonspunktet skal være. Og hvor det skal være, ikke minst. Så det er jo det vi kaller for taktisk nivå. Og så har vi strategisk nivå. Da jobber du på toppledernivå. I en ledergruppe kanskje. Og da jobber du kanskje mer med å bruke logistikk som konkurransekraft. Og på strategisk nivå så tenker vi, der hører kanskje både
høyskoleutdanning og universitetsutdanning hjemme, mens på det taktiske nivået eller mellomledernivået, så er det jo ikke tvil om at fagskoleløpet treffer veldig godt i veldig mange fag. Og hva vil det si å klatre opp de der trappene? Jo, det er jo med videreutdanning sånn at man må jo lære seg noe nytt, og det er glimrende å bygge på yrkesfagene, altså fagbrevsløpet, fordi at veldig mange bedrifter ser etter folk som har den operative erfaringen, men som fyller på med utdanning. Og da løftes de opp på det taktiske nivået. Og du kan også selvfølgelig ende helt opp på strategisk nivå. Og når vi snakker om nivå av forståelse, så tenkte jeg, hvordan skal jeg synliggjøre det her da? Hva er forskjellen på en fagarbeider og en mellomleder? Ja, du må tenke på litt andre ting, og du må kanskje også jobbe med på litt andre måter, litt andre metoder å jobbe på. Og ledelsesnivå så betyr det jo kanskje at du må ha et system for å kartlegge på andre ting. Og når jeg selv gikk det her løpet, jeg har logistikkbakgrunn, jeg har studert supply chain management på høyskole, og det endret livet mitt, og det endret mulighetsbildet totalt for meg. Jeg fikk mange år med spennende internasjonale jobber på bakgrunn av det. Og da er det jo ledelse, og da kommer jo økonomi inn, økonomiforståelse, kanskje organisasjonspsykologi. Og du kan si, vi brukte ofte å studere, det var en mann som heter Michael Porter som hadde utviklet masse modeller. Og for å illustrere litt hvordan det her påvirker hjernen, så Porter hadde for eksempel en modell som gikk på det å forstå konkurransesituasjonen for en bedrift. Altså han tok utgangspunkt i konkurransesituasjonen. Hvordan er det nå i bransjen her? Og da må du kartlegge nødvendigvis hva kundene endrer seg. Og så må du kanskje kartlegge leverandørene. Hvordan leverandørene er i utvikling. Fordi det er ingenting her i livet som står stille. Den eneste konstante faktoren er jo endring. Og det er klart at når vi ser her har vi jo hvordan er konkurransesituasjonen mellom tilsvarende bedrift som du jobber i, hvordan endrer kundene seg, hvordan endrer kundebehovene seg, hvordan endrer leverandørsituasjonen seg. Og så har vi en farlig sak her kanskje, for veldig mange er jo substitutter. Altså, hva er det som dukker opp som kan på sett og vis endre hele mulighetsbildet for den bedriften jeg jobber i? For det er jo sånn at det mulighetsbildet påvirkes jo hele tiden. Tenk nå for eksempel hvis man jobbet i posten før, så plutselig dukket jo e-posten opp. Det er jo et substitutt til mye av det posten holdt på med før. Før skrev vi jo brev. Noen skrev med løkkeskrift til og med. Og vi holdt på. Nå er jo med datakraft og kulturendringer og teknologiendringer sånn at vi sender jo heller e-poster eller chatter eller sms'er eller hva. Så du kan si hele konkurransesituasjonen og mulighetsbildet for posten endrer jo seg dramatisk over kort tid. Og det samme kan man se innenfor bank og forsikring. Tenk nå på dagligvaren da. Plutselig er det sånn at du går og scanner inn varene selv og gjør hele kassafunksjonen selv når du går på dagligvarebutikken. Og det er klart, det betyr jo endringer. Den eneste konstante faktoren er faktisk endring. Så må vi jo ikke glemme i denne konkurrentanalysen da. Det er nye
bedrifter som kommer inn, som kan endre hele din hverdag i din bedrift. Sånn at når vi snakker om både det her med ledelse og videreutdanning og sånt, det er kanskje litt annet tankegods som skal være klart og preppet i hjernen, og det er andre verktøyer. Og det er klart at det er mye ny læring som skal til hvis du skal bevege deg fra i den pyramiden fra operativt nivå til taktisk nivå eller strategisk nivå. Ok, da har jeg på mitt vis forsøkt å synliggjøre mulighetsbildet med yrkesfagene, med fagbrevet, og også mulighetsbildet hva skjer etter når du har tatt fagbrevet. For vi kommer til å følge opp det i en serie artikler, kanskje med flere sånne type videoer. Vi kommer til å selvfølgelig sjekke ut områdene rundt oss, hva er mulighetsbildet for å bevege seg fra operativt nivå til taktisk nivå eller til strategisk nivå. Vi kommer til å se også litt på noen spesielle fag da, og så se på mulighetsbildet i akkurat det faget. Det tror vi er en spennende liten reise vi skal ut på. Så heng med oss. Vi kommer til å utvikle oss enda mer. Vi kommer til å være innovative som opplæringskontor. Og vi kommer til å jobbe veldig mye med å synliggjøre det vi kaller for mulighetsbildet. Heng med! Abonner på vår YouTube-kanal. Der kommer det til å komme mye spennende fremover.